Dette er Lysefjorden ut for Stavanger. Det er februar og minusgrader. Vi er 600 meter over havet. Her troner Prekestolen. Et av de minst sannsynlige stedene å ha et rockeband. Og nettopp her vil noen arrangere konsert. Å, fytti faen, ikke faen. Denne filmen historien om da Kaizers Orchestra skulle spille på Prekestolen. Vi reagerte jo med Vastru, som nynorsk av vantro. Kaiser et band for litt sånn big events, liksom. Stormannsgalskap, tenkte jeg. Jeg tenkte at det kom aldri til å gå. Norge har jævlig mye ting å by på. Dette Erlend Mogård Larsen, sjef for bransjefestivalen byLarm. For årets byLarm I Stavanger vil Erlend gjøre noe helt spesielt. Hva faen det som Stavanger? Altså, hva skal man gjøre I byen for å gjøre et fett arrangement? Og det var sånn begynte prosessen, ok, vi nødt til å gjøre noe galskap. Vi nødt til å altså, sjekke ut, altså, du har noen sånn museums... ting her og der, og fikk tips, og nei. Ja, Prekestolen. Ja, det høres bra ut. Ja. Kanskje vi skal ta oss en tur på Prekestolen og se. Vi I Hundvåghallen I Stavanger. Det bare 2 dager til konserten, og Ben har tatt seg en pause fra plateinnspilling for å forberede seg til å spille på Prekestolen. Vi på den første dagen på preproduksjonen I anledning Prekestolen. Det I Hundvåghallen. Da det for å prøve å simulere den Prekestolen, som en stol, som firkantet. Størrelse, jeg vet ikke, 10-15 ganger 15 meter. Så de ring, det de har lagt der inne, da. 15 meter som vi kan stå på. Da. Skal vi liksom se for oss 600 meter ned, da? Det ikke så lett. Da. Det spesielt på den måten at vi midt I studio, har bare en uke fri, så tilbake igjen. Og vi har da aldri spilt dette live. For eksempel, som har jo heller ikke øvd på det. Så dette da første gang at vi prøver de nye sangene live. Å stå der inne I gymsalen og lade som det var Prekestolen, vet ikke jeg. Det var jo egentlig crewet vårt som ville ha preprodd, og vi dreide jo inn I det. Men det var jo sånn praktisk løsning der som ikke egentlig... Vi sa bare at vi tar ikke med oss vårt pumpeorgel, og vi tar ikke med oss vår sterke og ikke vårt vår kontrabass, for vi gidder ikke ødelegge utstyr og risikere å ødelegge det, og det uansett det utstyr opptatt I studio, så vi gidder ikke kjøre det ned og opp der. Og egentlig ganske greit å få kjørt I øynene sangen en gang, for det jo første gang vi spiller de live. Så sånn sett så var det en bra øving uansett. Det ikke vårt pumpeorgel, det ikke vår bass, så det surt. Det sånne ting. Så det, har vi ikke spilt siden 11. september. Hva faen det her? Kom jeg liksom. Godt pinet I på bilen. Ble jeg kjørte selvfølgelig. Inn her og så kom jeg til dette. Herregud altså. Så gav jeg meg som herre på det her. Og så når jeg ferdig så bare går med seg. Rydde deg. Altså, jeg kan leve med å ha det sånn. Det finnes ingen bilvei til Prekestolen. Man må ta beina fatt, eller fly. Ja, det avgjørende dagen I forhold til Prekestolen. Skal vi arrangere en konsert opp der med Kaizers Orchestra, med den produksjonen som skal være, så vi avhengig av at det fritt ledet til helikopterene. At vi kommer oss til klart vei. Det virker som det nå. Veldig bra start på morgenen I alle fall. Så vi skal bare ha full guffe hele dagen med flygninger og få opp utstyr.